Con này sắp sau này là mình lên sổng này rồi đồ tên tí Phi tí gần rồi rồi, chú bớt Phi ra hơi rồi, thật tí Lòi, phi ra hơi rồi, phi ra hơi rồi, phi ra hơi rồi Sắp này là mình lên sổng này rồi, thật tí Thật tí Năm, quật sổng này rồi, thật tí Thật tí, thật tí, thật tíท่านไทยเนี่ยมีนะเขาสงบแต่เขาหลังนิดดึงกันกลับมาแต่สตรีทแท็กติ้งนั่นก็แต่ไทยเนี่ยมีนะ16ที่เป็นคนแทนโอเกรนนิด30สมอลคนนั้นแต่ไทยเนี่ยมีนะ17ที่เป็นแฟนคนนั้นแต่เขาแต่ท่านไทยเนี่ยเขาหลังนิดดึงกันกลับมาแต่สตรีทแท็กติ้งนี่เป็นลอยเจ็ดลอยที่เป็นสตรีทแท็กติ้งนี่ลูกตายนั่นคนแฟนไทยเนี่ยแท็กติ้งกันสักเดือนสองเดือนสี่เดือนเดือนสี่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 That got the high minus 30. They put up the minus. The top 11 silver gram out. Open it. They made it up high minus over gram. How long? 40 over gram. That got the venstre. Open it long. The venstre over gram. That got the high 50. They put up got 5 over gram. 30 line. The venstre minus. The line has been it. E gram. 20. Tide higher. 20. Tide higher. Hundre tvist tvist Trenteks høyre minus Halvang Inn 30 smal 5 venstre 40 over grøn 4 pluss Halvang Utifus halvang 80 Flatt høyre 30 Høyre på flatt hopp 80 5 venstre minus halvang 20 Køtt 4 høyre Flatt går 5 venstre over grøn 60 Maybe 5 høyre over grønn, 150 Flatt høyre til venstre på grønn Det er flatt høyre til venstre på grønn, 80 5 høyre minus, åpne litt halv Litt flatt venstre Slå 70, stuss hånda venstre Slå 70, stuss hånda venstre høyre 100 20 line fast, kort 4 høyre Åpne halva, 150 4 venstre 20, maybe kort 4 høyre pluss 4 venstre 20, kort 4 høyre pluss Bank flatt 5 venstre minus 50 Nyfikkert kort 5 minus Til flatt høyre Til flatt venstre 100 20 line kort 4 høyre minus 20 Klipp maybe 5 venstre minus Klipp maybe 5 venstre minus 30 Nyfikkert flatt 6 minus halvang Til halvang grønn 40 Smal kort 5 venstre minus Til flatt kort 5 høyre pluss 30 Flatt 6 venstre minus halvang 100 Grøn 300 Fast kort 5 venstre over lite grøn 140 Enda fast kort 5 venstre over lite grøn 140 Flatt 5 høyre pluss over grøn 60 Høyre på grøn 30 Flatt 5 venstre pluss halvang inn 40 Nei, vi er 5 høyre over grøn 50 meter 80 Vi blir flatt 6 minus halvang og lite grønn 30 5 venstre minus 50 meter 40 Flatt 5 høyre halvang og flatt 5 høyre halvang 50 Vi blir flatt går 6 minus Vi blir flatt 5 venstre pluss halvang 40 grønn 260 Kønn maybe kort 5 venstre pluss over lite grønn
กันในไม่ก็ตอนนั้นเราได้ดมเนี่ยเราสันติสลับสักสายเรมีนัสเป็นรถชิบะเมตรดิเป็นสตปเกลสันติทำไมเดือดเส้นเทติท้าสปอนตีลันสเตปส์ตัวทำเดือดเส้นเทติท้าสปอนตีลันสเตปส์เป็นรถชิบะเป็นสตปเกลเทติท้าสปีเดอร์เบสเทติท้าสปีเดอร์เบสโอเคไหมสตลอยสลับสามสเตปส์ลงโอเคไปยืนสตปเกล60 sydd i'r pals fyrir fan sgrifflus. Hol. 30. Flat gorff yn pair o fy gyda. 100. Fyn sydd o'n 80 gyda. 60. Gyda. 60. Flat. Fyn sydd o'n long. 30. Flat sex oire. Flat sex oire. 60. Long gyda. 100. Fas gorff yn pair o fy gyda. 300. Fas gorff yn pair o fy gyda. Hold on, hold on, hold on. 140 twist. Flat 6 minus over ground. How long? 60. Synly. Part 5 venstre 40. Venstre på ground 20. Flat 5 høyre pluss halv. In. Flat venstre over ground. 80, nyper flat 5 pluss 30, høyre på grønn til smal, kort 6 venstre mil, den lar bort 5 høyre pluss, pluss flat venstre 80, tøyst, flat venstre 80 pluss, flat bort 5 høyre pluss, pluss flat 6 venstre halva, pluss flat 6 høyre minus 30, høyre på løft 100, flat bort 6 høyre minus over grønn 100, 5 venstre minus over grønn, åpner, pluss flat bort 5 høyre, 60, maybe 5 høyre pluss etter grønn, da maybe den vil stå etter grønn, åpner halv lang, 140 tvist. Venstre på grønn, 60, flat gått 6 høyre, det er flat gått 6 venstre, minus 90, synlig 4 høyre pluss, 90, synlig 4 høyre pluss. Inn 20, 3 venstre pluss over grønn, 20, 3 venstre pluss over grønn, åpner ekstra lang, 20, maybe 4 høyre, da maybe 4 høyre, åpner halv lang. Til flatt venstre, 80, 3, 60, 4 venstre, pluss 20, klipp meg i 5 høyre, minus over grønn, åpne lang, 70, høyre på grønn, 60, kønn meg i 5 venstre, halv, 150, 3, til flatt 6 venstre, ekstra lang, 280, flatt høyre, 90, la en kort 5 venstre minus, etter lite grønn inn, 20, køtt 5 høyre. 20, køtt 5 høyre, åpner, 40, flatt 5 venstre pluss over lite grønn, halva. 140, flatt venstre, lang over lite grønn, 40, flatt høyre, 150, litt venstre på grønne mål, 180, høyre på lite grønn, 100, der.